Deres Kongelige Høyhet, statsråd, fylkesmann, ordfører, politimester, hjertelig velkommen til HPA 2011. Årets konferanse har fått titelen «Framtida i Nord, et hav av muligheter». Regjeringen har sagt ganske tydelig at de ønsker å satse aktivt på nordområdene. En overordnet målsetning med regjeringens strategi er å skape bærekraftig vekst og utvikling i landsdelen gjennom økt internasjonalt samarbeid om denne ressursutnyttelsen, miljøforvaltning og forskning. Et hovedmål er å utvikle kunnskap om, for og i nordområdene. Og det er noe som vi som studenter har lyst til å være med på. Årets foredragsholdere vil gi oss et innblikk i hvilke områder forskningen vil satse på fremover, hvordan det faktisk er å være stor i næringslivet her i nord, viktigheten av det å tenke nytt, samt hvilke muligheter som kan tenkes å finnes. I tillegg til dere så vil det være en rekke interessante rekrutteringsforedrag og stands som oppfordrer alle studentene til å ta en tur innom. Det er mange spennende bedrifter i dag, og dem er jeg her for å vise frem til oss som studenter. Gå og besøk dem. Med det så vil jeg ønske sammen, alle sammen en fortreffelig dag, og gi ordet til årets åpningstaler, Hans Kongelige Høyhet, Troblis Håkon. Statsråd, fylkesmann og tidligere fiskeriminister. Hvor er du igjen? Der er jeg. Kjære studenter og alle andre som er her. Først så vil jeg bare få lov til å si at jeg er veldig imponert over vertskapet og arrangementskomiteen som får til å arrangere Håp i Havet. Jeg har lest litt bakgrunnen om hva dere har fått til i foregående årene, og er ganske imponert over det dere har fått til, og i år skjønner jeg at det er større enn noen gang. Så er det selvfølgelig fint å være tilbake igjen her i Tromsø. Jeg tror forrige gang jeg var her på universitetet, var da vi delte ut midler fra Kronprinsparets humanitære fond for en 3 års tid siden. Og den gangen så var tema hvordan vi kunne bruke ressursene i havet til å finne fram til forebygging og behandling av HIV. For et par uker siden så var kronprinsessen og jeg i Davos sammen med fiskeriministeren og var til stede da på en lunsj hvor det ble presentert av norske eksportvarer. Eksportutvalget for fisk inviterte alle som var med på World Economic Forum på lunsj med norsk sjømat. Og uansett hvor vi reiser i verden, så er dette noe av det som gjør oss stolte, og som er en av våre sterkeste internasjonale merkevarer. Og mange som kom bort etterpå og sa at dette var den beste lunsjen de hadde fått i Davos noen gang. Det var jo fint. For Norge har viktigheten av havet tradisjonelt vært knyttet til 4 aspekter. Kommunikasjon, mat, shipping og petroleum. Globalt sett har vi store utfordringer knyttet til havbruk. I en tid der havet er under økende press fra klimaendringer, forurensning og fra konkurranse om utnyttelse av arealene og ressursene, skal fiskeriene fortsatt ha sin plass. Vi trenger stadig mer kunnskap for å sikre bærekraftig liv i havet, og selv om vi hører at det står dårlig til mange steder i verden, er situasjonen her hjemme heldigvis bedre. De fleste av våre store og kommersielt viktige bestander er i dag i god forfatning. Det er et stort ansvar å forvalte havets ressurser. Nettopp derfor er Håp i Havet-konferansen så viktig, og nettopp derfor har dere som er studenter ved Norges Fiskerihøgskole en så utrolig viktig oppgave gjennom tilnærmelse og tilegnelse av kunnskap, forskning og formidling. Regjeringen betegnes, som vi hørte, nordområdene som Norges viktigste strategiske satsingsområde i årene fremover. Og her finnes det enorme ressurser innenfor fiskeri og energi. Godt samarbeid og naboskap med Russland er viktigere enn noen gang. Og fokuset er også rettet mot reiseliv, kultur, forskning og annen verdiskaping i landsdelen. Koblingene mellom fiskeri, biologi og økonomi er noe av det unike ved Norges Fiskerihøgskole. Og denne tverrfagligheten dyrkes videre med Håp i Havet 2011.
Det er et paradoks at havet er så viktig for oss mennesker som verdens lunge, men at vi på mange områder kanskje har mindre kunnskap om havet enn vi har om månen. Forskere har anslått at det i havet antagelig finnes mer enn 10 000 arter som er lite undersøkt. Sannsynligvis har flere av disse marine organismene egenskaper som gjør at vi kan skape nye produkter, blant annet innenfor medisin og mat. Og for at dette skal kunne bli en realitet på en bærekraftig måte, trengs det forskere, og Tromsø er i ferd med å etablere seg internasjonalt som et av de ledende miljøene innenfor bioprospektering. Jeg er opptatt av havets betydning på flere og veldig forskjellige måter, som et sårbart område for klimaendringene, som et av verdens viktigste matfat, som et sted der menneskers ødeleggelser blir veldig synlige. Jeg er opptatt av det marine artsmangfoldet, av havets ressurser som en bjærebjelke i norsk eksport, i forhold til andre land og så videre. Og så er jeg opptatt av kiting og bølgesurfing og windsurfing. Og bare det å stå på bro og se drittværet rulle inn over bakken. Når jeg tenker over det, så har jeg egentlig en ganske håpløst romantisk forhold til havet. Så derfor så tenkte jeg at jeg skulle avslutte med å sitere fra innledningen fra Alexander Kiellands roman Garman og Worse, der han beskriver havet som det var den gangen. Intet er så romlig som havet, intet så tålmodig. På sin brede rygg bærer det lik en godslig elefant i små puslinger som bebor jorden. I sin store kjølige dyp eier det plass for all verdens jammer. Det er ikke sant at havet er troløst, for det har jo aldri lovet noe. Uten krav, uten forpliktelse, fritt, rent og uforfalsket, banker det store hjertet, det siste sunne i den syke verden. Og mens puslingene stirrer utover, synger havet sine gamle sanger. Mange forstår det slett ikke, men aldri forstår to det på samme måte. For havet har et særskilt ord til hver især, som stiller seg ansikt til ansikt med det. Herved erklærer jeg Håp i havet 2011 for åpnet.